Veldig glad for den åpningen som var. Jeg pleier å anbefale i desember, når jeg er rundt og reiser, det å bruke Lukas evangeliet som adventskalender. For den har 24 kapittel. Så leser du da første kapittelet, første dagen og så videre. Så kommer du på julaften, så får du lov å lese om Jesu oppstandelse på selveste julaften. For julen, den har blitt en litt sånn, ja, det er egentlig en sånn glad høytid, og så er påsken litt mer den triste høytiden. Men hvorfor kom Jesus som et guttebarn? Hvorfor ble han født inn i denne jorda? Og det var for at meg og jeg skulle bli frelst. Det var for han skulle dø. Det er jo meget alvorlig de tre gavene han får som nyfødt. Gull, røkelse og myrra. Gull som er gave til en konge, røkelse som er gave til Gud, og myrra, det er det siste du gir til en nyfødt unge. For det er en gave til en som skal dø. En salve som de brukte på de døende. Det er et alvor over julen. Det er et alvor over det evangeliet som kommer til oss, og det går forbi. Jeg leste på Facebook tidligere i desember. Det var en som var så oppgitt, for folk hadde glemt hva julen dreier seg om. Det var ikke å bruke masse penger på pakker. Nei, julen dreier seg om familie. Det er ikke det julen dreier seg om. Julen dreier seg ikke om familie. Det dreier seg ikke om julemiddagen. Det dreier seg ikke om pakkene. Det dreier seg om at Jesus Kristus kom her til jord for å kjøpe syndere fri. Vi skal be før vi leser et vers. Kjære Jesus, takk for at vi får lov å samles. Takk for at du er en levende Gud, og du er like levende i dag. Jeg ber om at du må åpenbare ordet, så vi kan få lov å se inn i det. Uten din ånd til stede, så blir det ikke noe liv. Så må du ransake våre hjerter og gi oss lydhøre for ditt ord. I ditt navn. Amen. Første sangen vi sang, så sang vi i vers 3. La meg få høre om korset, hvor han led kjenselsfull død. Vis meg den grav der i klippen, hvordan med kraft han seg brøt. La meg få høre om korset. Vil vi det? Vil vi kristne høre om korset? Er det det som opptar oss? For jeg opplever litt at det er helt andre ting vi ønsker skal forkynnes enn korset. Det er helt andre ting enn det som skjedde på Golgata, at han ble lagt opp i en grav, at han sto opp igjen, at han sona mi og di synd. Vi helst vil høre forkynt. Vi skal forkynne så mye annet i dag. Og så skaper vi noen voldsomme rammer. Noen voldsomme avstander. Og de som er gjenfødt. Vi kan skrelle helt av, helt inn til beinet. Når du står framføre Gud på dommens dag, så er det én ting som er spørsmålet. Er du dekket av blodet? Har du Jesus Kristus som din frelser? Det er det eneste relevante som gjelder. Du kan vise til lærer. Du kan vise til din teologi, din kunnskap, din vitenskap. Ingenting her det gjelder. Den ene tingen i Jesu blod. Det er ett vers som har stoppet meg. Og det finner vi i Hebreerne, et kjent vers i kapittel 13, vers 8. Jesus Kristus er i går og i dag den samme ja til evig tid. Jesus Kristus er. Han var ikke, men han er. Vi hørte to åpning.
Når Jesus henger på korset, det henger en røver på hver side. I de to røverne så befinner vi oss. Vi henger på den ene eller andre siden. Tenk deg, begge to henger så nær Kristus. Han ene går til paradis, han andre går evig fortapt. Begge har mulighet til å henvende seg til Jesus. For han ene så blir det gitt nåde, det blir gitt tro. For han andre så ligger det en evig fortapelse i vente. Det Jesus gjorde på Golgata, tror vi at det er gjeldende i dag? Er det budskapet vårt i dag? For hva gjorde han på Golgata? Gjorde han noe som vi er innblandet i, som vi har vært med og bidrog i? Nei, vi har ikke bidrog med noe annet enn synd. Vi har bidraget i grunnlaget til at han måtte henge der. I Matteus, der sier de det at andre har han frelst, men seg selv kan han ikke frelse. Det er helt sant. De vitner om en sannhet. Ja, Jesus har frelst andre, men han kunne ikke frelse seg selv på korset. For da hadde du og meg gått fortapt. Han er inne som er spottende, som ikke ser sin egen synd en gang. Han henger dømt på korset. Han hang ikke det for småtteri. Det er jo korsfestet noen i den mest smertefulle døden. Du kan tenke deg. Når vi ser på Jesus, så blir jo hele tiden komprimert. For Jesus hang ikke så fryktelig lenge på korset. Han hang ganske kort tid. Og det hadde jo mye med disse jødene å gjøre. For de ville følge loven, og de skulle ikke ha noen hengende over sabbaten. Derfor var det viktig å få Jesus fort ned. Derfor kommer de, og så skal de knekke beina på disse her folkene som henger der. For da klarer de ikke lenger å lufte seg opp, og så kveles de. Men Jesus, han var allerede død. De trengte ikke ta livet hans. For han hadde gitt det. Han ga livet sitt. Det ble ikke tatt. Mange ganger kunne de henge dagersvis, gjennom ukersvis på korset. Mange ganger så ble de ikke naglet, de ble bare bunden fast. Og så hang de der, for å pines til døde. Vil vi høre om dette i dag? Er det relevant for våre liv i dag? At Jesus steg ned på jorda som den minste, levde her for meg og deg, og så ga han livet sitt på Golgata. Steg ned til dødsriket, og så sto han opp igjen, for han var rettferdig. Og så betalte han all vår synd. Og i tillegg, som om det ikke skulle være nok at han betalte all vår synd, så kom han og sa at, vet du hva, du skal få barnekår. Du skal ha samme rettigheter som meg, hjemme og far. Du er ikke en arbeider, men du er et barn, sier Jesus. Dette vitner Bibelen om. Jesus Kristus er i går og i dag den samme. Ja, altså, dette gjelder like mye i dag. Men hvorfor er vi så opptatt av å forkynne nærmest arbeidsmanualer for folk? Hvordan de kan jobbe seg opp? Hvordan de skal gjøre for å komme nærmere til Gud? Hvordan de skal sette seg ned og lytte til Guds stemme. Ja, jeg tenker at når du har lest gjennom alt Gud har sagt,
såpass mye at du forstår det, så kan du gjerne begynne å tenke på å lytte til Guds stemme. Vi kommer aldri til å forstå dette. Men hvorfor ikke først begynne å lese hva han har sagt, i stedet for å vente at han skal fortelle noe mer? Og hans store budskap, det er tro Kristus. Ta tilflukt i blodet. Det er to veier til himmelen. Det er egentlig at du må være rettferdig, oppfylle Guds lov, eller gjennom Jesus Kristus. Og om du har holdt alle buda, hvis du har gjort det for at du skulle klare deg selv, så går du fortapt. For da er det ikke for Gud du har gjort det. Og da ramler hele loven. Lengre nede så står det i vers 9, la dere ikke føre på avveier med mange slags forskjellige og fremmede lærdommer. For det er godt at hjertet blir styrket ved nåden, ikke ved mat som ikke har vært til noe nytte for dem som har gitt seg av det med det. La nåden styrke deg. La det være nok med nåden. La det være sånn som det var for Paulus, at min nåde for deg, Paulus, er nok. Jesus Kristus i går og i dag den samme. Ja, han sier det til oss i dag. Min nåde er nok. Det er din nåde som vil gjøre at du holder deg skjult i blodet. Det er ikke dine gjerninger. Jeg tror mange kan kjenne seg igjen med denne satans engelen som Paulus snakker om, som slår ham. Men jeg er så glad for at Paulus ikke har utdypet dette mer, hva dette var. For det gjør at vi kan kjenne oss igjen, alle sammen. Det er noe som vi har vært så Gud med mange ganger spørt, kan du ikke ta det fra meg? Kan ikke jeg slippe å måtte gjøre dette? Jeg hater det jeg gjør. Jeg vil helst ikke gjøre det. Men så kjenner jeg det er noe i meg som vil gjøre det likevel. Kan du ikke ta det vekk, Gud? Hva sier han? Jesus Kristus, i går og i dag den samme. Hans nåde dekker deg. Tror vi det? Eller har vi kunnskap om det? Er det ikke forskjell på kunnskap og eierskap? Er det en forskjell? Det å kjenne til noen og kjenne noen. Jeg erfarte det med en harde lærdom av hans son min som er 5 år. Vi var i Oslo. Så sier han det at, ja, men pappa, da må vi jo opp og besøke kongen. Han bor jo i Oslo. Kjenner du kongen, pappa? Ja, ja, jeg kjenner kongen. Kong Harald. Har vi ikke sett mange taler av han? Skulle vi ikke klart å plukke den ut, om vi hadde fylt opp hele veggen med bilder? Vi hadde klart å plukke ut kong Harald. Vi kunne gjengitt mye av det kong Harald har sagt. Vår konge. Vår folkekjære konge. Når vi kom opp på slottet, meg og Andreas, tror du han var fornøyd med å stå på utsiden? Ha, det er ikke sånn vi besøker folk. Tror du Johan hadde sagt hvis jeg hadde kommet for å besøke den, så bare sto jeg på utsiden? Men jeg kom ikke inn. Nei, Andreas, han sier det, vi må inn. Vi må inn til kongen. Du kjenner han jo. Det gikk det opp for meg. Nå har jeg sagt at jeg kjenner kongen. Andreas, han tror meg. Men jeg har bedroget både han og meg. For jeg har ingen sjans til å komme inn på slottet. Jeg har ikke sjans. For meg hadde prøvd å komme meg inn. Og jeg kunne stått og sagt at jeg her er bildet av kong Harald. Jeg kjenner kong Harald. Jeg kunne lagt ut alt jeg visste om han. Og de kunne sagt at jeg hadde rett alt du sier. Og hadde jeg vært kjempeheldig, så hadde de hentet kong Harald ned. Og så hadde de sagt at han her Steinar, han vet så mye om deg. Han sier han kjenner deg. Og så hadde kong Harald sagt at jeg kjenner ikke han Steinar. Dere må bare føre han vekk.
Jeg vet ikke hva hensikt han har av å være her. Før han vekk. Kunnskapen, den frelses ikke. Kjennskapen. Nåten. Det å ikke la oss bli ført på avveier av forskjellige fremmede lærdommer. De fremmede lærdommer har alltid vært der, og de er der i dag. Og de kommer stadig i en ny drakt, men de er de samme. Det er lærdommer som skal føre deg vekk fra Kristus. Det finnes en hellig ånd i dag som peker på seg selv. Som peker på sine handlinger. Den hellige ånd har en oppgave. Det er å alltid peke på Jesus. Ingen andre gjerninger har den hellige ånd. Han skal peke på Jesus. Så når ånden begynner å peke på store opplevelser, store under, og Jesus ikke skinner gjennom det, da er det ikke den hellige ånd vi har med å gjøre. I Hebreerne 12:15 så står det seg til at ikke noen forspiller Guds nåde. La ingen bitter rot få vokse opp og volde skade, så mange blir smittet av den. Se til at ikke noen er utyktig eller verdslig som Esau, han som solgte sin fødselsrett for det eneste måltid mat. Dere vet jo at han senere ville arve velsignelsen, ble han avvist, enda han søkte dem med tårer, for han fant ikke rom for omvendelse. Det advares altså imot å forspille nåden. Det advares mot å bli ført på avveie vekk fra Guds nåde. Hvorfor blir det forkynt om dette? Jo, for det er det som er avgjørende. Det er nåden. Og nåden er nettopp at dette verket som han gjorde på korset, det er frelse i. Når vi ikke lenger vil høre om korset, hvordan kan du da finne frelse? Hvordan kan da forkynnelsen skape tro? Tro kommer av forkynnelsen. Men for at det skal komme en tro av forkynnelsen, så må forkynnelsen være rett og sann. Og han må forkynne om Guds verk. Det er ingen som blir frelst om jeg forkynner mitt eget verk, eller noe annet verk. Det er ingen som blir frelst av det. Jeg kan føde mennesker, jeg. Det kan jeg. Når du står på en talerstol, du har en enorme makt. Fortell noen rørende historier, og tårene kommer ikke mennesker. De er ikke frelse i det. Det er frelse i Guds ord. Og i Guds ord alene. Esau, han solgte sin førstefødselsrett. Og når han senere grein over denne retten som han hadde gitt fra seg, så var det ikke noe rom for omvendelse, taler Guds ord. Han fangen på korset som bare ba Jesus om å huske på meg. Ba han om frelse? Nei. Han ba ikke om å få noe av Jesus. Han sa ikke noe meg og deg, Jesus går der. Så sa andre seg, ja, frels deg selv og oss da. Redd oss. Nei, han her sier, bare husk på meg, Jesus. Den bønnen ifra en synder som har sett seg fortapt og uverdig. En som har sett at jeg kanskje gir noe fra alle til. Husk på meg, Jesus, når du lytter til bønner. Husk på meg selv om jeg ikke er uverdig. Hva fikk han høre? Sannelig i dag
skal du være med meg til paradis. I dag skal du få være med. Hva gjerning hadde han gjort? Ingenting. Han gjorde ikke annet enn å tro at Jesus var Messias. Det var det som frelste han. At han sette tilliten i den troen som ble lagt på han. Du og meg, vi fant ikke Jesus av oss selv. Det står at vi elsker, for han elsker først. Bibelen taler om at det er ingen som søker Gud. Ja, hvorfor er vi samlet her da? Hvorfor er det noen av oss som kjenner at vi vil høre om korset? Hvorfor har korset blitt så kjært? Jeg må jo si det er grotesk når jeg møter mennesker med et kors rundt halsen. Og så sier de at vi ikke er troende. Det er grotesk. For oss så er det et vakkert symbol på Jesus. På det som han gjorde for oss på Golgata. Men for andre som ikke tror på en sånn frelser. Det er det samme som jeg skulle komme inn her med en elektrisk stol rundt halsen. For det er drapsvåpen. Jesus Kristus er i går og i dag den samme. Ja, til evig tid. Til evig tid. Det ligger altså noe i dette. At Jesus er den samme som vi leser om i Gamle Testamentet. For du ser vel Jesus i det gamle testamentet. Hvis du leser ordspråken 8, så kan du høre hvordan han satt hjemme hos Gud. Som en kunstner. Før jorden ble skapt, så satt han der. Men så hadde han sin lyst i menneskets barn. Så kan du bare se i det første verset. I begynnelsen. Ja, hvem er begynnelsen? Jeg er alfa og omega, sier Jesus. Begynnelsen og enden. Begynnelsen er Kristus. I Kristus skapte Gud himmel og jord. Du kan finne Kristus gjennom hele det gamle testamentet. Du finner han inn i det nye testamentet. Og så sier han at han er den samme i går og i dag. Ja, helt til evig tid. Det vitner om at det finnes en evighet i vente. Og den finnes for meg og deg. Hvor er vi på vei hen? Er vi på vei til paradis i lag med han som hang på korset og så at jeg fortjener å henge her? Jesus fortjente det ikke. Men jeg fortjener det. Og sitte at det er den eneste veien for oss, det er Kristus. Det er mange som bruker flotte ord med at jeg elsker Jesus, jeg elsker deg Jesus. Kan du si det? Av hele ditt hjerte. Jeg kan ikke. Jeg ville løke til dere. Hvis jeg skulle stått og sagt, jeg elsker Jesus. Av hele mitt hjerte. For det bor noe inni her som ikke elsker Gud. Som ikke har behag i Jesus. Men vet du hva? I den evige tiden, der skal det være vekke. Smerten skal være vekke. Synden vår skal være vekke. Og det er jo en sånn drøm om å få lov å nå dette landet. Evig tid. Men har vi glemt vår drøm? Har vi glemt vårt håp? Er Jesus levende? Er han den samme i dag som i går?
som for 2000 år siden, som har sagt, jeg kommer snart tilbake. Han den for deg og for meg? Han levende, eller han blitt en teori? En lære? For hvis han levende, hvorfor rekner vi ikke med han? Med vår bekymring, vår nød, vårt liv, våre planer. Og svaret finner du i Matteus 25. Det kom til søvn over alle mennesker. Vi er søvnens tid. Hva var forskjellen på disse jomfruene som gikk ut? Jeg hørte denne talen utlagt fra et stund tilbake, og poenget for han taleren, det var ikke sovne. Men hva sier Guds ord? Guds ord sier de sovner alle sammen. Da kan jo ikke det være poenget. Poenget er, fem av de sovner ikke inn i døden, for de hadde noe på utsiden av seg selv. De hadde noe som var på utsiden av dem. De hadde et blod som dekte dem. Så de kom i søvn. Og hvis vi ransaker våre hjerter våre hver dag, så kan vi jammen være ærlige og si jo, søvnen har kommet inn over meg også. Les om de kristne apostlenes gjerninger, den første tiden etter Jesu oppstandelse. Hva levde de etter? Paulus, han var skråsikker på at Jesus kom tilbake mens jeg lever. Det var det livet han streite seg om. Jesus kommer tilbake, og det er mennesker som går fortapt hvis ikke de får høre om frelseren. Og så kan vi møte deg som mener at Gud ikke er noen kjærlig Gud for det som er vondt. Vi må være enige i at han tillater mye vondt. For det er ikke et mord som hadde skjedd uten at Gud hadde tillatt det. Det er sant. Ikke et menneske hadde blitt drept hvis ikke Gud tillatte det. Eller innbrudd. Utroskap. Det som verre. Hvorfor tillater Gud det? Hvorfor tillater han det som er vondt? Fordi jeg synes vi er rett at de får lov å stille det spørsmålet. Hvordan kan Gud være kjærlig når han tillater dette? Sannheten er litt rar. For sannheten er at Gud tillater all denne vondskapen nettopp fordi han er kjærlig. Han elsker mennesker. For hva er sannheten? Kan Gud sette foten ned og fjerne alt det vonde? Ja, det kan han. Hvis det er en person her inne som ikke er født på ny, så hadde du også forsvunnet. For du også er ondskap mot Gud. Du er fiendskap mot Gud. Hvert et menneske som ikke er dekt i blodet er fiendskap mot Gud. Der ligger nemlig kjærligheten hans. Han kommer til å sette foten ned. Han har sendt inn en frelser for å frelse folket. Og han lir i den ondskapen vi lager. Men han setter foten ned. Men da er det slutt for alle som ikke har Jesus i hjertet. De går fortapt. De vil møte dette som er så det er ikke et rom for omvendelse lenger. Det nytter ikke med tårer, med gjerninger, ingenting. Det er ikke rom for omvendelse i en evig fortapelse. Det er ingen utgang. Det er ingen utgang. Tenk om dette verset kunne få runga i vårt land,
Jesus Kristus er i går og i dag den samme ja til evig tid. Tenk om det kunne vært hovedbudskapet på våre gudstjenester på jula. I kjerke, på bedehus, fri kjerke, i heimene. Jesus er den samme, han har ikke forandret seg. Han har ikke forandret lære si, og han har ikke forandret sitt ord. Om hele flertallet i Norge forandrer hans ord, så har ikke han gjort det. Det er en ting som gjelder. Det er Jesus Kristus og han korsfestet, ingenting annet. Du kan ha alt annet, men mangler du det, så går du fortapt. Jesus Kristus. Er han vår frelser? Er han din frelser? Kjære Jesus, takk for at ditt ord er sannhet. Og takk for at du bruker ditt ord. Uansett hvor skrøpelige vi mennesker er. Jeg ber om at dette ordet må få lov å røre med oss. Og at dette verset får lov å svive og svive til oss. Og tale til oss og peke på deg. Måtte ikke vi finne noe trøst eller frelse i noe annet enn ditt verk på Golgata. Omvend meg du, Gud, så blir jeg omvendt. Amen. For vi sanger deg, Anita.